Da jeg gikk på skolen, så satt en gutt på vindusrekka. Han pleide å fange fluer, og så hadde han med seg en pinsett, hvor han da plukket av ett og ett bein av flua og satte flua ned og så om den kunne fly, og hvis det så som han stakk av, så kunne fange igjen, og så nappe av en vinge og sette den ned og se hva som skjedde da. Jeg satt og så på denne gutten og var forferdet og til dels moralsk indignert. Det nifseste synes jeg egentlig var at han hadde med seg denne pinsetten, som han jo ikke hadde bruk for på skolen, men som jeg skjønte at han måtte ha tatt med seg hjemmefra, med den hensikt å torturere disse fluene. Samtidig med det, som jeg også innrømmer, at jeg også var litt nysgjerrig på om den flua kunne fly. Så det var en slags fascinasjon både ved offer og gjerningsmann her. Denne historien har ikke noe interessant slutt, for denne gutten fortsatte og lever den dag i dag, så vidt jeg kan bedømme, et helt normalt liv med familie og en solid jobb og er en samfunnsstøtte, og ble ikke den seriemorderen da som jeg så for meg at han skulle bli.